Torsdag 13. november 1986 hadde Vennesla historielag møte på Vigeland Bruks festlokale. Temaet var spesielle trekk ved kulturlivet i Vennesla i historisk perspektiv. Historielaget hadde fått Lauritz Strepstad fra Søgne til å komme og kåsere om dette emnet. Historielagets leder, Egil Lie, ønsket velkommen. Som en del av historielagets arrangementer så har vi faktisk hatt video. Og det var kjekt dere tenkte på det. Jeg hadde faktisk ikke tenkt på det i kveld. Men at jeg ikke tenkte på det, det var jo veldig dumt. Fordi at når vi faktisk da fått Lauritz Strepstad hit, så var det jo veldig kjekt at vi også hadde videoen. Så nå blir du foreviget og kommer inn i lokalsamlinga. Du burde ha vært her før. Ikke kommet her som pensjonist. Lauritz Strepstad, han sluttet jo som statsarkivar før i høst. Og når du da kommer hit opp nå, så er det ikke minst for å se litt tilbake. Men jeg ba samtidig Strepstad si litt om noe som hadde litt tilknytning til Vennesla. Og han tok jo da en sjans til det at han ga meg lov til å gi det tittelen Vennesla kulturlivet i historisk perspektiv. Nå står det litt om Vennesla i avisene hver dag, sa han til meg når du kom her. Så vi får se. Vær så god, vi er veldig glad for at du er her. Mange takk for at det ble spurt og at det ble ønsket velkommen til et møte i Vennesla historielag. Jeg kjenner jo en del av disse forskerne som er her, både fra møte i Agder historielag og fra besøk som dere har gjort på Statsarkivet, der som jeg har hatt mitt arbeid. Og jeg vil også med det samme ønske dere til lykke med dette historielaget som dere har fått. Det synes jeg er et godt tiltak. At dette er en sjanse å ta, det er jo ganske viktig, som formannen sa. Og så gir en sånn titel, som det står i avisen, spesielle trekk ved kulturlivet i Vennesla i historisk perspektiv. Det er ganske ambisiøst dette her, og jeg er veldig spent på om vi får noe utdannelse som kan være verdt å høre på. I 1984 så hadde vi et slags seminar borte i Mandal. Det var Hans Try som hadde funnet på det samme med deg. Og det var omkring den store presten, eller prosten som han var i Sør-Aurdal, som hette Per Clausen Friis, og som dere husker fra historieboken. Og der ble holdt en del lærde og fine forelesninger. Han som begynte, han heter Erik Gunnes. Han har laget en bibeloversettelse. Han er jo meget lærd. Han er dominikaner, pater og bibeloversetter altså. Og kjenner fra middelalderen i Europa. Og den tida fram mot 1500-1600-tallet. Det som musikeren vår snakket om her i stad. Altså utløpet fra renessansetida. Men Gunnes, han sa det, at når han sier ja til å holde et foredrag eller se noe, så er det jo ikke alltid en har greie på det, men det kan være nyttig mange ganger, for da blir han tvunget til å få litt greie på det. Og samme her kan du si, at jeg måtte jo kaste meg over en del litteratur, men jeg hadde jo ikke sett den nye boka som er kommet om toget. Eller toget, som vi vil kanskje se litt mer som lukket O eller åpen O. P-toget Pebel. Som søgnemann så kan jeg ikke snakke Vennesla-språk, men jeg forstår jo dette. Jeg har ikke sett den, og jeg har heller ikke sett det som skal bli standardverket, altså bygdehistorie for Vennesla.
holdt meg til forskjellige oppslagsverker, og jeg har jo sett min gamle skolekamerat Arnfinn Sagdals bok, som han kalte for Sølvtråden. Og jeg har jo slått opp i litt av hvert. Men dette med å kjenne Vennesland, det må jeg jo si at jeg gjør jo i grunn ikke det. Og det som jeg har som inntrykk av Vennesland fra barndommen, det er jo at vi var på tur her i gang i, det var nok før 1930, tror jeg, med søndagsskolen hjemme på Lundisøgne og til Vigeland. Og der var vi vel i Vigeland spillehus, og der var Martin Mosvold, kan jeg huske, i den perioden av hans liv. Han hadde vel en bageriforretning her, hadde han ikke det? Og han var vel søndagsskolelærer da. Det kan jeg huske. Og det som jeg ellers noe senere hørte om Vennesland, det var jo litt merkelig, for det hadde med bygdepolitikk å gjøre, og det hadde med økonomi å gjøre, på den måten at i Søgne hadde vi en skolelærer som het Tara Leg, som var ordfører, og han var en voldsom utpreget sparepolitiker. Og da de hadde bygd kraftverk i Søgne omkring 1920 og brukt opp alle pengene og satt seg i stor gjeld, så hadde Tara Leg én ting i hodet, det var å betale gjelda. Og derfor så fikk de ikke bygd Kvileheim før krigen. De måtte betale gjelda. Og dermed så sto Søgne kommune seg så godt, sa folk der ute, at vi var faktisk med på å betale skatt og hjelpe Vennesla, som altså hadde mer gjeld enn vi i Søgne. Så sånn inntrykk fikk en av Vennesla bygda i den vanskelige tida. Og det som ellers sto for oss som inntrykk i barndom og kanskje tidligste ungdom, før krigs altså, det var at Vennesla, der feirer de 1. mai, det gjør vi ikke i Søgne. I Vennesla, der har de store fabrikker, det har vi ikke i Søgne. Vi har litt småindustri. I Søgne er de fiskere og småbrukere, og de har noe skog, og de har litt av hvert. I Vennesla er det veldig utpreget det de har. De har store fabrikker, de har tømmer, de har skog, de har arbeidsfolk, de har en arbeiderbevegelse, og de har altså Vigeland Bruk, som før var sagbruk. Det visste vi vel kanskje, hadde noen begreper om det, at det hadde med tre å gjøre, og at det en stund også var et jernverk der. Det fikk vi kanskje lært senere, og at det senere ble aluminium ut av det. Og vi visste jo om hønskos. Det var begrepet for oss. Og selvfølgelig var hele naturgrunnlaget annerledes i Vennesla enn i vår bygd. Derute var det jo kysten og Holm og Skjær og Skjærgård og et par små elver og en fjord. Her oppe var det en stor elv og Venneslafjorden og det som da fulgte med den. Og det var spørsmål da hvordan kommunikasjonene og veianleggene kunne bli. Og der ble det jo da en stor forskjell, for gjennom Søgne der kom jo da den landverkstrafikken ettersom veien ble bygd opp fra slutten av 1700-tallet og fram på begynnelsen av 1800-tallet. Altså den sørlandske hovedvei, eller den vestlandske hovedvei som de kalte det for. Og den fikk jo betydning. Det var jo den som gjorde at liksom tingplassen og trafikken ble flyttet inn fra sjøen, fra Høllen og Ny-Hellesund, også inn til Lunde i Søgne. Og der ble også omsider kirka bygd i 1861. Altså hovedveien, altså den trafikken langs med kysten, kan du si. Det ble jo annerledes her oppe. Nå skjønner jeg jo at denne veien som dere skriver om her, handler noe om dette, men jeg hadde jo da skrevet dette før visste om det. Og så vidt jeg skjønner, så var det vel ferdsel opp og ned i dalen gjennom Vennesla på et veldig tidlig tidspunkt, men ikke noe som kan kalles for en kjørevei, men altså på primitiv vis at de fulgte elveløpet. Men ettersom veien ble bygd skikkelig, så gikk det jo da om Øvrebø og Hegeland, så vidt jeg forstår. Det må jo ha hatt en betydning for bygda. Dette at det ikke var en stor
gjennomgangsvei som gikk gjennom bygda. Riktig nok så kan du jo komme til Veggustad, og du kan komme til Iveland. Men disse veiene er jo ikke utpreget gjennomgangsvei, og det har det jo aldri vært. Derimot så kom jo jernbanen her, og det var jo en ting som satte spor etter seg på den måten at Vigeland og ja, det ble ferdsel med jernbanen. Og nå vet vi jo at sånn som Sørlandsbanen ble bygd senere, så satset de jo veldig på i midtre Agder, eller i indre Agder, at disse stasjonsstedene skulle bli til stor opphjelp for næringsliv og kultur. Det slo jo ikke riktig til. Men jeg kan vel si at jernbanen har virkelig hatt en stor betydning for Vennesla, på samme vis som tettstedet Bygdlandsfjord faktisk ble skapt av jernbanen. Altså at det var fordi det var endestasjon for Setesdalsbanen og omlasting til fjorden, som gjorde at det der vokste fram noe mer enn det der var på gården der før jernbanen kom i 1890 år. Så slik er det. Naturgrunnlaget og det som menneskene har gjort med kommunikasjoner, og det som det er mulighet for når det gjelder næringsliv. Før Vigeland og dette kom, så var det jo sagbruk. Det var det jo i alle bygder, men ikke i så stor stil. For det kom jo an på hvor mye vannkraft det var, hvor mye vannfall det var. Når det gjaldt ferselen ellers, så fortelles det jo at den første trafikken egentlig gikk jo på elva da, ned til Kristiansand. Og dette med Vennesla og Kristiansand, det er jo et kapittel som ikke kommer utenom. Byen ble grunnlagt i 1641, og fra den tid og videre så ble jo en sånn bygd som lå så nær i grunnen uløselig knyttet til byens liv og utvikling, kan vi si. Men altså, de for til byen på elv med Torridalssnaggene, som de kalte det på, så vidt jeg har forstått. Det var en mann som sa til meg at når de skulle seile oppover, så lurte de seg fram langs land, for der var motgående strøm, så det ble ikke så strikt å komme oppover. Og de der båtene var ikke mye dyptgående, altså de var grunne, fordi at hvis de skulle gå langs land, så var det kanskje ikke så dypt. Jeg vet ikke om dette stemmer. Denne byen, og det som en ellers har tilknytning til distriktet, det må jo nevne som noe som har betydning for det som har levd og rørt seg her av kulturlivet. Dere kjenner vel til det, kanskje mer eller mindre. Altså, du kan jo spørre hvorfor ikke Vennesla ble en by, omtrent som Sarpsborg ble en by i forhold til Fredrikstad. Og det spørsmålet kan vi jo prøve på å fundere litt på. Der langs Glomma ble det jo to byer da. Historien til de er jo helt annerledes enn framveksten her, til både Kristiansand og Vennesla, kan du si. Det var nok noe mer folk som bodde i nærheten av henne, altså klyngeturen og slik, langs elva her, enn på kvadraturen i Kristiansand, som der kanskje var ett eller to eller tre hus på sanden der. Det var jo helt øde. Men likevel så hører det sammen, for altså gamle Oddernes med Randesund hørte jo til både administrativt når det gjaldt de gamle tinglagene og når det gjaldt den geistlige indeling. Det var samme prestegjeld alt sammen. Også Søgne og Geibstad hørte til det. Og så ble det jo forandring på det etter hvert. Men altså opprinnelig kan du si at vi hører til samme kulturkretsen på den måten, altså administrativt, både sivilt og geistlig. Og det holdt jo på langt opp i forrige århundre, dette med at
dette området i det som vi populært har kalt for foredragsordensløveri. Det var samme dialekten, kan vi si, og veldig mye slektskap. Vi hadde altså hatt de samme prestene, kan du si, og vi hadde samme sorenskriver. Og også lenger tilbake enn Torredal sorenskriveri ble opprettet, vi hadde jo det vi kallte for Mandal sorenskriveri da. Vi hadde samme lagdømme, vi hadde de samme som hersket over oss og som ga oss impulser. Hvis du ser litt på 1700-tallet, så kan du jo spørre hvorfor i all verden hendte det merkelig at fire, i alle fall fire brødre oppe på i Kildalen i Hegeland reiste som misjonærer til Finnmark, altså til Nord-Norge, fra samme søskenflokken altså. Det er et forunderlig fenomen som er vanskelig å finne svar. Jeg har sett litt på hvem som var prest omtrent på den tiden, og jeg kan jo ikke finne noe særlig forklaring for dette med å drive misjon i Finnmark. Det var jo en slags resultat av den vekkelsen som de første pietister i Norge var med på. De prestene som var medlem av den sammenslutningen de kalte for Syvstjernen. De prøvde jo da å reise opp der og hjelpe til det embedsverket som allerede var der, for at det kunne gjøres noe for samer og andre som bodde langt der nå. Et forunderlig fenomen som du kan si hørte til, oppstod i dette samme prestegjeldet fra i Øvrebø prestegjeld, som det jo hette, eller Sagnesland, som det hette riktig fordammet. Det var vel ikke før i 1906 at Vennesla ble hovedsogn, og at det kom til å hete Vennesla prest igjen. Så jeg må i alle fall peke på dette med Hopehavet, med Kristiansand og Oddernes, og utover med kysten. Det var, så vidt jeg kan lese hos Arnfinn Sagerdal, en mann oppe fra Iveland som hette Anders Olsen, som kom med et fantastisk forslag omtrent på midten av forrige århundre. Han ville at Iveland og Vennesla skulle slå seg sammen og bli ett prestegjeld. Og følte det kanskje noe av samhørighet den veien, altså nordover og litt østover. Og at Iveland skulle forlate det gamle Evje prestegjeldet og så slå seg sammen med Vennesla. Og det kan du jo bare lure på hvordan det ville ha gått hvis det hadde skjedd. Mulig at noen har tenkt den tanken i nyere tid, kanskje helt frem til da det var tale om å slå sammen kommuner. Fordi at Iveland ble jo liggende nok så alene og nok så liten. Men da kan vi jo støtte på dette vanskelige med fylkesgrensen da. Og det ble jo altså ikke noe. Hvordan folk her hadde vel kommet til å trives med det kan jo bare spørre, men det vet jeg ikke. Det ser ut som altså at disse kommunene som har slått seg sammen, av de som til å begynne med var et prestegjeld og også en herredskommune, men som etter hvert skilte seg ut, slik at hver liten anneksogn ble jo en kommune. Greipstad for eksempel i 1913, da det skilte lag med sognene. Små enheter. Men altså, når de da kom denne voldsomme prosessen med sammenslåingen, så det ut som at den som var så heldig å ligge ytterst, altså nærmest kysten, den fikk hele sentral, altså det ble sentrum, altså sånn som Birkenes og sånn som Øysløbø. Altså de har jo et par kommuner nå for seg. Der som de ikke riktig lykkes, det var vel i den kommunen vi kaller for Aunedal, der det ble en fantastisk strid mellom Konsmo og Grindheim. Så det er jo noe merkelig fenomener ditt. Men så liten som Vennesla er egentlig i flatinnhold og i antall gårdsnummer, det er jo bare 25 gårdsnummer i Vennesla, mens de Tveit er 29 og så videre i området omkring her. Hegeland er 45 og Øvrebø 37.
Gudi sønnene til sammenligning er 74, Greipstad 39, men altså 25 gårdsnordmåk i Vennesla. Et forholdsvis overkommelig areal, kan du si. Men altså at det likevel står konsentrert, og med de kretsene som dere er med fra Kvarstein, Vigeland og selve Vennesla, Vigeland og selve Vennesla, da, altså oppe med grovene, det må jo bare konstatere. Men her skjedde det altså, på denne forholdsvis begrenset område, eller arealet, sånn som dette er. I 1900 var det 1500 mennesker i Vennesla, og i 1946 var det 4600, eller vel det. I 1970 var det vel 7000 mennesker, og hvor mye det er i dag, det er jeg ikke riktig klar over. Cirka 11.000, altså det er like mye som det er i Arendal by. Men nå må vi jo unnskylde Arendal, fordi at de mister jo sjansen til å få byutvidelse. De ville ikke ha det den gangen de ble tilbudt av nabokommunen, men nå vil de ha det, men nå får de det ikke. Men altså, det er jo litt fantastisk å tenke på at Vennesla er like folkerikt som hovedstaden i Aust-Agder. Men veksten har jo gått kraftig fort, og det må vi se litt på hva slags konsekvenser det har hatt. Med hurtig folketilvekst. Det er jo et fenomen som mange steder blir et problem. Fordi at den gamle kulturen, hvis det har vært noe kultur, og det er jo klart det har vært, står jo alltid da i fare for å bli slått i stykker, eller kjøret til side, eller oversvømmet av andre fremmede ting. Og det er her som vi må spørre hverandre litt, og kanskje lave problemstillinger og spørsmål som kan tygges på og arbeides videre med av folk som er til stede her i dag. Og vi må også prøve å få ungdommen med på å studere på dette. Der flytter folk ut av Vennesla. I det der verket om Kristiansand by og befolkning og bebyggelse der i eldre tider, så kan du se registret at Vennesla er nevnt flere ganger. I bind 7, der nevner han et sted oppe i Henrik Bjerglandsgade, der bodde en dame som heter Birgitte Solås. Hun hadde bønderlogi. Og der tog de inn, og han skriver sånn: her tok folk fra Øvrebø, Hegeland og Vennesla inn. Her kom storkarene fra Reiersdal, Måsøy, Homme, og i bind 8 en skolestyrer som heter Ole Jørgensen, som var født i 1831 på Måsøy jord, og det er vel et brug under en av Vigelandsgårdene der. Han ble klokker, og så er det spørsmål. Der kom folk inn i Vennesla. Og hvem var det som flyttet inn i Vennesla? Sogneprest Torkelsen, han skrev i Karlsboga etter han kom til Kristiansand, ifølge Sagerlags bok, i 1879 ble det en stor vekkelse i Vennesla. Hunsfoss fabrikker med sine hundre av arbeidere, hvorav mange av fremmed nasjonalitet var sognets mørkepunkt. Men vekkelsen forandret forholdet, så Hunsfoss ble prestens beste arbeidssted, skrev han i Karlsborg. I Sogndal, som er industristed i Rogaland, der var det jo også veldig mye vekst og tilflytting. Der fortelles det at der kunne vokse folk opp, altså barn vokste opp hvis de bodde på et bestemt sted i forhold til elva. På den andre siden elva, som de sa. Der snakket de Oslo-dialekt. De lærte det som små og ble altså sånn i sin dialekt at de talte Oslo-mål. Midt i Sauda, eller på et bestemt sted i Sauda, i lokaliteten der. Så sterk var innvandring. Men jeg har aldri hørt at det har vært sånn her i bygda.
For barna som vokser opp i Vennesla, de snakker Vennesla-mål, gjør de ikke det? Jeg har inntrykk av det. Og det viser jo at for så vidt så har Vennesla bygda greid å ta imot den sterke innvandring på en flott måte, slik at Vennesla-dialekten er i behold. Og det vil jo i alle fall jeg for min del håpe at den fortsatt kan være. Det var for en stund siden, eller noen år siden, en jente som leste opp i NRK Sørlandssendinga en fortelling som var spennende. Jeg husker ikke hvem som hadde skrevet den, men jeg husker hennes melodi på språket og hennes måte å lese på. Og det var fint, kan jeg huske, jeg følte. Vennesla-dialekten har overlevd. Jeg kom til Voss for noen år siden, og så i butikkvinduene, og det er jo temmelig bymessig strøk på Vossevangen. Der hang det reklame og plakater, og utenpå, og inni, og alle steder, på nynorsk. Det gjør det vel ikke Vennesla, og det vil vel ikke Vennesla-folk heller gjøre. Men Vennesla-folk har altså en dialekt som på mange vis ligger svært nærmere opp til nynorsken. Og det er da et kulturspørsmål, og så skal vi stille oss til dette. Hvis vi kommer til å begynne å diskutere språk, så kommer vi til å bli voldsomt uenige, sikkert. I Vestalder, til dels kanskje også i Østalder, så er det jo mange bygder inn i landet som de har hatt nynorsk i skolen, og så er det en eller annen, kanskje et bygdefamilie eller tilflytter. Det tror jeg kan være begge deler som finner på at nå skal vi gå tilbake igjen til bokmålet, til riksmålet. Og så får de det til. Etter min mening så er det ikke så veldig lurt, for altså, en får alltid lært bokmål. Det er verre å bli dyktig i nynorsk. Det har jeg i hvert fall følt i det arbeidet. Det har vært nødt til å skrive nynorsk. Jeg lærte ikke nynorsk i barneskolen. Men det er så. Nå skal vi ikke dvele lenger ved det, men det er bare å gi en liten hyldest til Vennesla-dialekten. Den er bra, men den er jo dialekt. Vi kan ikke skrive dialekt, men vi kan snakke dialekt. Vi hørte Strandberg forklart om musikken, om disse vanskelige ting, og talte tydelig og distinkt på Vennesla-mål. Det går godt an å forstå det. Det gjør det. I politikken, så vet vi, det har vært flere stortingsmenn på Vennesla. En av dem var Gabriel Moseg, som ble valgt i begynnelsen av 20-årene som representant for Landmannsforbundet, det senere Bondepartiet. Og her iblant oss har vi Olai Eikeland fra Senterpartiet. Men det har også vært sosialdemokrater på Stortinget fra Vennesla. Og det er vel kanskje flere av dem. Jeg har ikke telt dem opp. Når vi skal se på hva vi egentlig mener med kultur, så kan vi jo tolke det snevert, sånn som Sten Bennecke, journalisten i Fjellandsvennen, gjorde da han skrev en artikkel i det merkelige verket som heter Norges bebyggelse. Han tolker det veldig snevert, nærmest som fin kultur, kunst og slike ting. Det er jo blitt vanlig at vi tolker det noe videre. Vi tolker jo inn idretten også i det utvidede kulturbegrepp, som vi sier. Og synes nok det at for min del er det naturlig å tolke kulturbegrepet nok så vidt, for jeg synes jo det, hvis du går ut fra forklaringen at all kultur er dyrtig, i Oslo K kan kulturen trives på sett og vis. Det har vi jo sett når menneskene altså blir utfordret, men tross alt har kraft i seg til å svare og til å gjøre noe, og av og til å gjøre noe som er litt utover det akkurat nødvendige for å opprettholde livet. Det har vi jo sett også i dette dalføret her, og ikke vet det hva det representerte av kunst, av hverdagskunst, eller kunst fra de små kår, men jeg er nok så sikker på at både når det gjelder å bygge hus, og når det gjelder å dikte og lave rim, og lave folkemelodi, altså en melodi, så kunne det blomstre like godt i denne bygda som i noen andre.
Vi vet jo om de der merkelige kirkeportalene oppe fra Hylestad i Setesdal, som nå står på Folkemuseet på Bygdøy. Det er jo noe av det mest fantastiske som en kan se. Det er den merkelige, vidløftige fortellingen om Sigurd Fornesbanen i voldsom sånn plassbesparendes form skåret inn i dette tre, disse dørstolpene eller disse her fjellene som var ved inngang til kirka. Det er noe som jeg aldri kan slutte å forundre meg over. At de visste om det, og at de kunne skjære ut. Og hvem det var som gjorde det, vet vi vel ikke. Men slik kunne det være. Og vi må vel tro at det var ikke bare han som Jon Løyland skrev om, han Hans i Hagen, som dere sikkert har hørt om, men at det også kunne være andre som kunne lage dikt, og som kunne skrive det opp på sin nok så uhjelpelige måte. Han hadde vist også en sønn som kunne dikte noe. Det står jo fortalt om disse to, Hans i Hagen, altså sønnen Olav, at de var så lei til riket, og det var så vanskelig for. Og det er jo klart, i alle bygder, ettersom alkoholpolitikken var, og ettersom de økonomiske kår kunne være, så var det jo alltid noe som forfulgte våre forfedre. Dette med at vi kunne ikke mestre alkohol. Noen vil kanskje si at den kan fremme diktekunsten. Det var jo i alle fall noen av våre dikter som brukte ganske mye alkohol, men hadde de brukt mindre, så hadde de kanskje blitt større dikter. Det kan vel tenkes. Hans i Hagen fikk liksom et minnesmerke gjennom et hefte som Jon Løyland, som var skolelærer her. Han var jo selv fra Setesdal, fra Valle, og bodde i Grendi, men var skolelærer her, som vel noen av dere vet. Veldig i 20-årene, kanskje. Og han skrev et hefte som ble utgitt av Agder Historielag om Hans i Hagen, bygdedikteren. Han skrev om lofthus, og han skrev om livet sitt, og han skrev om bygda. Kanskje noe å finne fram på nytt. Ellers, når det gjelder dette med historie, og arbeid med historie, nå forstår vi at bygdehistorier som Stein Tveite er forfatter for, skal komme ut nå før jul. Og der må man jo stille seg store forventninger. Men en er jo ikke ferdig med det, og jeg vil gjerne ønske at historielaget kan tygge videre og spørre videre og så lave mer. Kanskje den bygdehistorien som Stein Tveite kommer til å legge frem nå, stiller spørsmål. Kanskje noen er uenige i noe av det som kommer frem der. Da bør folk, medlemmerne i historielaget og folk og ungdommen i Vennesla, gå løs på disse spørsmålene og så forske videre på dette i det materialet som finnes. Enten det finnes i trykt litteratur, i dokumenter som finnes i bygda, brever. Det er utrolig hva det kan være. Nå hørte vi om brannen i Stavanger, og det tenkte jeg på Christian Bjellands buer på østsiden av byen. Nå er det vel ikke bare huset som går i fløyten, men så brenner det opp. Kanskje der ligger både protokoller og arkivsaker fra gamle Bjellands forventning. Det vet vi ikke. Vi må ta hånd om de historiske kilder, ta hånd om arkivsaker. Det er også et kulturarbeid som passer for et historielag og historielagets medlemmer. Jeg vil jo også nevne det at en kan jo bli litt forvirret når det gjelder å tolke det som historien forteller. Jon Aasen, som skrev om Øvre Hegeland, både gårds- og slektshistorie, veldig knapt, og i en veldig spartansk utgave ga han ut disse bøkene. Han var en pioner når det gjelder bygdehistorie, eller gårds- og slektshistorie. Han kom jo ikke riktig til hennes med bygdehistorie for Robert Hegeland, men
men Kjell, sønnen hans, fullførte jo det, og det ble jo interessante bøker på mange vis. Men der forteller jo Nåsen et sted om at det var nød i dette prestegjeldet, Øverbø, Hegeland og Vennesla. Det var på slutten av 1700-tallet, og de sendte klageskriv til, ja, det var vel gjennom stiftamtmannen da. Og dette ble satt opp i brev form og som en søknad. Men der fikk de som veldig motbør av stiftamtmannen som var på den tiden. Og han ga skylda på for hele klage- eller demonstrasjonshandlingen på den første politimesteren i Kristiansand som heter Svede. Og så kan du lese i andre kilder, i Kristiansands historie eller i det spesielle lille heftet som Sverre Odal har gitt ut om Kristiansand politimesterembedets 200-årige historie. Og der står det at denne Sveder, den første politimesteren i Kristiansand, hans lønn ble betalt i form av en skilling per tønne korn som ble losset eller importert til Kristiansand. Og altså, jo mer korn de kjøpte eller hadde bruk for, jo bedre lønn hadde han. Så altså, det var mye som talte på at han skulle hjelpe bønderne i Øvre Prestgjeld til å forlange mer korn. Så der kan en altså gå veldig i fella når det gjelder å tolke historiske kilder. Denne kildekritikk er jo veldig viktig når man skal skrive lokalhistorie, og all historie selvfølgelig. Jeg var oppe her da det var fest for Hunsfoss, og hørte på to foredrag, det ene av Stein Tveite, det andre av Johan Sela. De talte om det samme, men de talte forskjellig. Det la vel også det å merke til. Og sånn er det alltid. Og sånn som jeg har snakket nå, sånn vil kanskje ikke andre gjøre. Men hvis jeg skal si det som er mitt inntrykk av kulturen i Vennesla, så vil jeg jo si det sånn at det er et folkeferd som har en kultur, et språk og en arv fra forfedrene som er veldig sånn landlig, rustikk, kan du si. Altså, ikke bymessig, men midt i landsbygda, altså. Sånn føler jeg. Når jeg kommer til Vennesla, så kommer jeg ikke til en by. Jeg kommer til landsbygda, men i bymessig regulerte strøk, selvfølgelig. Men jeg føler at jeg treffer noen av mine egne, altså folk fra landet. Sånn føler jeg. Men samtidig så opplever vi jo nå i senere tid det som har med å tilegne seg både kunst og vitenskap. Jeg skulle jo ha lest denne doktoravhandlingen av hun som hette Bjørn Åse Sørensen, som har skrevet om arbeiderbevegelsen i Vennesla. Det har jeg altså ikke gjort, dessverre. Men altså det som blir prestert i denne bygda nå, altså som en frukt av den arven som er kommet fra gamle Vennesla, og så det industrialiserte samfunn som er der, og innflytterne og alt dette, det er det som nå ligger på sprang til å utfolde seg i full blomst. Og disse spenningene i kirkelivet mellom det lavkirkelige og frikirkelige, og når man tenker på Einar Edvin som var prest her, som var representant for den liberale teologi, og slike spenninger som det har vært, og alt dette blir det da en kraft i, som kan eksponere seg i kulturytringer. Både skriftlig, kunstnerisk og på en måte, og både muntlig og skriftlig. Altså forteller kunsten i Vennesla. Jeg hørte jo den på den Hunsfossfesten, og jeg fryder meg på å høre fortellinger. Historie er fortelling, sa kirkehistorikeren Oskar Handeland fra Åseral. Han var fra en bygd som gjennomgikk den merkelige ting at helt frem til 1880 så hørte Åseral til Nednes og Råbygdelaget, altså til Råbygdelaget, altså til Aust-Agder. Men så ble veien bygd nedover til Mandal og ikke østover til Hårnes. Og dermed så ønsker bygda å bli overflyttet til Vest-Agder.
Altså et eksempel på hvor betydningsfullt det er med kommunikasjoner og veiforbindelser, altså reisemuligheter. Slik var det. Men vi kan også dvele et øyeblikk til med Åseral til sammenligning. Åseral er jo sikkert kjent for å være bygd som ligger veldig for seg selv, altså sånn som vi har snakket mye om Setesdal. Men likevel så kom det noen til bygda. Der kom jo en som de kalte Knut Skredder fra Danmark. Og han satt kulør på bygda på den måten at det dannet seg tradisjon og fortelling. Og mange hundre år etterpå så lever den fortellingen. Og så spør de, er det noe i dette her? Ja, så var det jo Knut Listøl som var folkeminneprofessor. Han fant dokumenter som bekreftet den muntlige tradisjonen, punkt for punkt. Og han skrev boka om Knut Skradda, altså Skradda Soga, som han kalte det for. For å bevise at muntlig tradisjon kan være historisk korrekt. Men vi vet jo det at hvis fortellerne er altfor fantasifulle, så kan det av og til ikke bli til å kjenne igjen. Men som regel er det en kjerne av sannhet i fortellingen. For den må dyrkes, den muntlige fortellingen. Og i dag som vi har mulighet for å feste den til apparater, så er det også verdifullt at den får lov å slippe til. Jeg vil ønske at dere må ha lykke med kulturlivet Vennesla. Den spenningen som jeg har snakket om mellom forskjellige grupper, religiøst og politisk og ellers, den kan altså bli litt utladet når vi møtes i historielaget. Og det kan være bra at i historielaget møtes alle slags folk. Det har jeg lagt merke til både i Agder historielag, hjemme i Søgne historielag, og der møtes vi om dette med å ta hånd om fortiden. Det er bra det, å møte folk som du kanskje ikke treffer på bedehuset, eller der som du ellers hører hjemme. La oss møtes i historielaget og ta hånd om vår fortid og for det som vi har på å bringe videre til nye generasjoner. Det er viktig, det er kulturarv. Det som jeg nå er spent på, det er om det kan oppstå i Vennesla en slags Alf Prøysen, som kan dikte på Vennesla-dialekt. Tror dere det kunne være mulig? Og som kan slå gjennom på den måten. Det skulle vært noe å se. Takk for meg. Siste med Alf Prøysen, det vet jeg ikke om det er så lett å love. Ikke noe vil være mer kjært enn det. Men for øvrig må jeg si, Repstad, at du har vært inne på veldig mange for oss i historielaget aktuelt. Du startet med å berøre om toget skulle skrives med Å eller O. Og det har faktisk vært et problem for oss som skulle gi ut denne boka. Vi var litt i tvil om det, men etter en del diskusjon så ble det med Å, og vi mener det er riktig med Å. Det sies med åpen Å. Du var inne på dette med spenningen mellom Vennesla-dialekt, nynorsk på den ene side, riksmål på den andre side. Veldig aktuelt spørsmål for historielaget. Se på det som førte til at man hadde nynorsk på de fleste av skolene her i bygda, men fikk en riksmålsskole. Hadde den i en ganske mange år, før den også gikk inn i det vanlige skolevesenet. Vennesla-dialekten, som du har berørt så mye, jeg kan si at da vi lanserte denne boka, het Åge PV, så var det mange som trodde at dette var en bok om Vennesla-dialekten. Det er det altså ikke. Men du verden hvor moro det kunne være om historielaget kunne bidra til at vi fikk skrevet litt om Vennesla-dialekten. Vi er på vei til å gjøre ting når det gjelder å få tatt opp på bånd, på video, på å bevare Vennesla-dialekten på det viset, men også det å vi kunne få analysert Vennesla-dialekten litt mer. Det vil vi få
forferdelig gjerne bidra til. Det er en vanskelig jobb, så jeg vil ikke uten videre si at historielaget greier det, men kanskje vi kunne i hvert fall bevirke at det blir gjort. Du har vært inne på dette med at vi nå får en bygdehistorie, og det får vi høre litt mer om i kveld. Og du har til slutt gitt oss en rekke gode råd med på veien. Og du har i det hele tatt da gitt en oversikt over hvordan Vennesla fortoner seg for en historiegransker, men også for en nabo. Jeg synes det var en veldig fin oversikt. Vi er veldig glad for å komme her, og vi er takknemlige for de mange gode råd. Og med dette så vil jeg bare foreløpig da få si takk på dette viset. Som det ble nevnt her, så har vi allerede berørt dette med den kommende bygdehistorien. Vi har en utfordring her senere i kveld, og Vokseng vil fortelle oss hva førstegevinsten i den utfordringen er. Ja, det går vel ikke godt hørt her. Det var i grunn av en merkelig samtrepp. At for en gang skyld sa ja til egen liv. Det er denne måtte her. Og det merkelige samtreffet bestod også i at i dag klokken 13 så fikk jeg den største regningen noensinne har fått på en bok. 162.040 kroner. Og en bok, vel å merke, i 2000 eksemplarer. Det er denne her, den fikk jeg også i dag. Det er tykkelsen på boka. Den er omtrent som halvparten av den der flettsåga. Og så er det forsida. Da kommer i rødt og gull. Dette er bare en liten papirkopi. Vi hadde ønsket lenge å få ut denne boka i 150-årsjubileet. Og det har vi greit med et skrik. Professor Tveite, som var nevnt, som er forfatter. Han vokste jo på Mosby. Den diskusjonen vi hadde da vi skulle bestemme målfører for B2, sa jeg til en ivrig landsmålsmann, Helge Rosenberg. Og første gang jeg er enig med deg, er det gode å ha ett bind på landsmål, og det andre bind på eksmål. Så den her er altså også da på landsmål, av Tveite. Og vi så vet at han er vokst opp på Mosby, så går det ut ifra at han har lagt det. Hvis han har vært i tvil om hvor radikale form han skulle ha, så har han vel lagt det nå opp til det håper vi da. Nå var det ikke meningen å lage noe stor PR om dette her, her i dag. For det skal vi ha, skal vi gjøre med skikkelig smell når vi kommer litt ut i desember. Men historielaget har fått lov til å låte ut en av de bøkene her i kveld som hovedgevinst. Så det er de første jeg skulle til å si som ikke helt tatt kjøper boka. Og det kan jo være moro å ha i historien. Da skal jeg ikke si mer om det nå. Jeg håper at dere er flinke til å ta lovdet. Og senere kommer det mye PR om boka og hvorfor. Takk skal du ha. Du sa, jeg holdt på å oppfatte deg slik at for en gangs skyld så var du enig med Egil Lee, sa du. Ja. Så,
det er bare bevis på det Repstad sa, det, at det her i historielaget så møtes vi og er enige. Kanskje ikke alltid i andre sammenheng, for det som går sammen med Lovak. Ja vel, takk for det. Vi kommer altså tilbake til denne førstegevinsten. Men nå, før vi da skal ha bevertning, så skal vi da, før vi går dit, omtale denne boka vår, Ketoget PV. Den er jo da alldeles fersk. Ble jo da offentliggjort i går, ligger nå til salg flere steder, også her i kveld. Det startet nemlig slik at i 1984 så var det en ildsjel som tok opp dette spørsmålet. Skulle vi ikke befare den gamle veien gjennom Vennesla? Ildsjelen, han er her i kveld, heldigvis. Og vi gjorde det. Vi startet på sagaen, og vi fortsatte da høsten 84 og våren 85 med å befare veien opp til Storevold, forbi Egelandså. Så kom vi til etter hvert at dette var såpass mye interessant stoff, at vi burde kanskje få det nedtegnet. Vi tok det opp på lydbånd, det som ble sagt. Og dette ble da etter hvert til at man lagde en artikkel, og man fikk bilder til den. Så var jo da spørsmålet, skal vi da gi ut den artikkelen i forbindelse med et årsskrift, eller hva skal vi gjøre? Så slo det oss at i 1986 så er Setesdalsbanen 90 år, og bilen er 100 år. Da kunne det jo være litt interessant å se litt på annen samferdselsutvikling i Vennesla. Og det var bakgrunnen for boka. Så den inneholder fire artikler. Det ene er et situasjonsbilde, som vi skal komme tilbake til, som er en tur med dampbåten fra Kristiansand til Kvarstein, straks etter bybrann i Kristiansand, skrevet av Martha Enstadland. Den neste artikkelen, den er da skrevet av Skårdal, og Lars Leland har vært den ivrige til å skaffe illustrasjoner, og Trygve Skuggedal har vært med på å hjelpe med å redigere det hele. Og jeg skal bare gi noen få eksempler fra den artikkelen som altså beskriver den gamle veien gjennom Vennesla. Bare for at dere skal få et lite inntrykk. Loppestaden. Dampskipsbrygga ligger sør for den nåværende Kvarsteinbroen. Noen meter overfor den lå en bod som hørte til dampskipsselskapet. Boden ble kalt for Loppestaden. Det kom at det ble spilt kort der, og folk ble loppet for penger. Selve dampskipsbrygga ligger godt synlig den dag i dag. Vi kan se stenbrygga og veien som førte ned til den. Det ble antagelig brukt veier for å trekke båtene frem og tilbake til ferjeplassen på Mosby-siden. Fra Oppsåsen gikk veien ned til Sagedalen. Den nåværende vei bak Olav Mostelands hus og ned til Sagedalen var vei til den siste ferjeplassen på Hunsfoss Fabrikkers brygge. Gamle B. J. Mosland fortalte at da de første maskindelene kom til Hunsfoss, så måtte det 12 hester til for å trekke lasset opp bakken bak Mosslands hus. Slik blir da denne veien beskrevet, og man går videre opp gjennom bygda, for eksempel på Kvarstein. På Kvarstein var flere staller. Når opplendingene skulle til byen, satte de fra seg hestene der og lånte båt til byen. De overnatta på en spisforretning hvor Olav Moen i dag har stort verksted. De gikk et steingjerde fra mølla
til en plass som ble kalt Vanemoen. Det var like nord for Arthur Kvarsteins hus. Olav Skisland's mening er at det huset han bor i har vært en rettsplass. Dommen ble så eksekvert på Vanemoen, derav navnet. Slik er altså denne veien gjennom Vennesla beskrevet, hvor den gikk, og den er også illustrert med kart. Så langt den. Når det da gjelder neste artikkel, så går den da på Setesdalsbanen. Og det er kanskje det man vil kalle hovedartikkelen i boka. Og jeg skal sitere litt ifra den også. Tanken om bygging av Setesdalsbanen ble vel egentlig tatt opp av Lars Liestøl. Han hadde vært lensmann i Setesdal og ble senere stortingsmann og statsråd. Omkring 1870 hadde ingeniørkaptein Peter Rasmus Krag, far til sørlandsdikterne Wilhelm og Thomas, begynt arbeidet med å utbedre veiene i distriktet. Han oppdaget snart at det ikke ville hjelpe med en stykkevis utbedring av den gamle bakkede vei til Setesdalen. Man måtte ha en helt ny og tidsmessig vei langs vassdraget. Noen jernbane, slik som Liestøl hadde foreslått, kunne det ikke være tale om, mente Krag den gang. Men han kom ganske snart på andre tanker, og han ble Setesdalsbanens utretteligste, dyktigste og mest innflytelsesrike forkjemper. Så det var altså far til Wilhelm Krag som faktisk var en hovedmann bak jernbanen til Byglandsfjord. Litt lenger ut i artikkelen. Vennesla ble egen kommune fra 1. januar 1861, mens Øvrebø og Hegeland utgjorde en kommune enda en del år. Men en del større saker, spesielt når det gjaldt kommunikasjonen, sørget for å holde varmen i spørsmålet om deling av Øvrebø. Mange i bygda drev med kjøring av lass mellom Mosby og Kile, spesielt for Evje Nikkelverk. Dette ga en mulighet til fortjeneste som de ønsket å beholde. Hegeland på sin side gikk inn for bygging av Setesdalsbanen, noe som ville bety at trafikken ble ledet utenom Øvrebø. Til syvende og sist var nok kommunikasjonsspørsmålet, vei eller jernbane, en sterkt medvirkende årsak til at Øvrebø og Hegeland ble delt i to kommuner. Ved ordførervalget i november 1891 stilte de to sognene med hver sin ordførerkandidat, som fikk 7 stemmer hver. Valget ble avgjort ved loddtrekning. Kommunestyret var delt på midten, og samarbeidsforholdene var meget vanskelige, vesentlig som følge av de sterkt motstridende interessene i jernbanesaken. På møtet 17. november 1893 ble det vedtatt at man på ny skulle søke departementet om kommunedeling, og ved kongelig resolusjon av 1. juli 1895 ble det fastsatt at Øvrebø og Hegeland skulle utgjøre to kommuner fra 1. juli 1896. Man mener altså her i denne artikkelen at den diskusjon som fulgte i kjølvannet av Setesdalsbanen i høyeste grad bidro til splittelsen mellom Øvrebø og Hegeland på det tidspunkt. Vi finner andre ting i denne boka som jeg ikke nå får anledning til å fremheve. Vi finner blant annet den samme diskusjon og konkurranseforhold mellom Arendal og Kristiansand som vi opplever i dag. Arendal holdt på å ville anlegge vei over til Evje, og Kristiansand ble redde for at trafikken fra Setesdalen skulle havne i Arendal. Altså måtte de se å finne på noe, og skjøv da på å få bygd Setesdalsbanen. Det var ikke minst slike forhold som avgjorde tidspunktet for byggingen. I Vennesla var ingen stor diskusjon om Setesdalsbanen. Og årsaken skyldtes nok ikke minst at Vennesla kommune kom billig ifra byggingen. Både fordi at det øre, for å kalle det det, som ble utlagt for Vennesla kommune for å bygge, var relativt lite, og at Hunsfoss fabrikker tok ca. 60% av utgiftene.
Så altså allerede i 1891-92 var dette, så var storbedriftene i Vennesla med på å løse problemer sammen med kommunen, og som igjen vi har sett eksempler på siden. Til slutt i boka så har vi da en artikkel, relativt kort, om de første bilene. Det er nærmest en introduksjon til et arbeid som Agder Motorhistorisk Klubb har påbegynt, og hvor man da forteller litt om de første bilene og hvem som eide de her i Vennesla. For legg merke til at den første bilen som kom, og som Torkel Honnemyr kjøpte, den kosta faktisk i 1913 5500 kroner. 2,5 årslønn i den størrelsesverden. Legg også merke til at Vennesla kommune var sterkt imot at bilene skulle komme her opp. Det var skepsisen til bilene var utbredt på bygdene, også i Vennesla. Kommunestyret uttalte til amtmannen at de ikke burde tillates bilkjøring i bygda. Og til slutt, legg også merke til at i 1929 så var det et stort antall fabrikkarbeidere som faktisk hadde skaffet seg bil. Det var litt overraskende for meg, sett i forhold til de dårlige tidene som var. Når det gjelder denne boka, så er det klart den er skrevet av amatører. Vi ønsker kommentarer og suppleringer. Vi ønsker korreksjoner. Men vi ønsker ikke sure oppstøt fordi vi har gjort mye feil. Det må man bare forvente. Fordi at skal vi drive den slags arbeid som dette i et historielag, så må man også forvente at det blir noen feil. Men kom med korreksjonene. Vi vil korrigere, og om nødvendig, hvis det viser seg at det er mye å korrigere, så får vi sørge for at det blir gjort på en skikkelig måte. Men vi er avhengige av i et historielag at det gjøres den slags arbeid som dette, frivillig innsats på dugnad og av amatører. Innledningen til boka, så er altså det en tur med dampbåten fra Kristiansand til Kvarstein i 1881. Man kan godt også si at det er en innledning til hvordan man kom seg til Vennesla fra Kristiansand. Og Martha Einstavland, hun har da skrevet denne artikkelen. Det er et kosseri som hun har gitt mange ganger, som sikkert flere av oss har hørt. Og det var det vi da hadde tenkt å presentere fra den boka. La meg bare da helt til slutt, i forbindelse med den, si følgende. Vi er veldig stor takk skyldig til de som har skrevet artiklene, og uten deres hjelp så hadde selvfølgelig aldri dette blitt noe av. Men jeg sa også at hver en som var initiativtager til å begynne å gå opp denne veien, og som sørget for at vi kom i gang, og hvis det ikke hadde vært for han, så hadde vi heller ikke kommet i gang slik at da vi hadde fått videreført dette, hadde det ikke blitt noe blod. Så Lars Leland, vil du komme frem? Men på framsiden, der ser de et hus som står der. Og det er fra Kvarstein, de kjenner det huset der. De kaller det for Fjellet. Åslander, de kjenner det godt. De var der drev de en liten kiosk i gang i tiden. Der i det huset flyttet jeg inn den 21. oktober i 1926. Da var det Rina og Øven Sager som hadde drikt ut av kommunen. De åtte det. Og jeg måtte opp til bestefarte Tore, Anders Ropstad, og fikk den lille kontrakten at jeg skulle betale 25 kroner om morgenen,
og de betalte til Gøren Aas. Bestefar til han Jan Skåde. 25 kroner ga der. Så av det huset, det ble flyttet til Jeppestø. De drev et steinhoggeri der oppe, som de kjenner til, med grave monumenter. Og det ble flyttet opp der. Men Kårstallet, det kan jeg altså ikke huske. Jeg har ikke notert det. Jeg har notert noe som er med. Ikke. Nå ingeniørkvartet på vannverket, som vi begynte i 47. Men det var frem og tilbake. Og av den grunn kom vi inn på det gamle veitraseen mange ganger. Opp igjennom. Og den gamle vannledningen, den ligger ikke etter hovedledningen. Den måtte inn i bebyggelsen. Og da kom vi inn mange plasser der. Og da var det oppe i Tansdalen, der fant vi Steinøps. Men den gikk altså med i brannen på Herreshuset den gang, den brannen. Og den da kom cirka godt av vennen mitt og stupte. Takk skal du ha, både for det du sa nå, og for alt arbeidet som du har hatt med deg. Den er den eldste av de alle sammen. Men nå skal vi ha mat. God mat. Jeg sier ikke med uen at det ikke er tid til det, for det sier jeg selv. Nå er det at vi kommer ut det, i rommet ved siden. Og mat og kaffe. Jeg vil ikke si mer enn det. Altså, jeg skal opplyse litt om betalinger etterpå, men nå starter vi opp med en gang. Og det er bare å følge godt på. Jentene mine ser jeg alt godt ut, så det skal være klart her. Vi bare starter det, og bare følger godt på. Og så denne vekka her, for det gjør ingenting om det stender tett i kø. Vi kan prate med det stender i kø. Og så har vi sykker oss da. Vær så god! En sånn, hvor er det? Jeg er godt fornøyd med kvelden. Ja. Jeg har hatt det koselig. Sett på mye gildt folk og ja. Pratet med mange. Ja. Og hørt på mye fin musikk og tale og alt. Fin kveld. Er du fornøyd med et toget PB? Forløpig så vet jeg bare titelen. Ja. Jeg er fornøyd med den. Ja, det er greit å ta vare på den, for det er taktisk ord vi hørte. Ja. Når jeg tenker tilbake. Og likadan din årsskrifte som kommer nå, har du hatt noen befatning med? Nei, det har jeg ikke hatt befatning med, så det kan jeg ikke si noe om. Men i det hele taget, at vi får gitt ut disse årsskriftene, det er bare storartet.